opp i går, og jeg synes det er veldig oppmuntrende å se at vi er en flokk samlet, store og små. Jeg skal løfte mikrofonen, er det den? Se. Nå har jeg løftet mikrofonen litt etter instruks fra salen her. Ble det bedre nå? Ja, dere hører meg godt. Ja, det er sånn at det er alltid med spenning at vi samles om Guds ord. Og så er det ingen selvfølge at Jesus skal få nå inn til hjertene våre. Men det er likevel vår bønn når vi samles, at Jesus gjennom sitt ord kunne få nå inn til mitt hjerte og til ditt hjerte. Og så er vi samlet, små og store, gamle og unge. Og nå har Øyvind snakket om forskjellige aldre her, ikke sant? Men når alt kommer til alt, så betyr det ingenting hvor gamle vi er. Enten vi er 2 år, eller 3 år, eller 5 år, eller 15 år, eller 17 år, eller 25, eller 32, eller 54, eller 63, eller 81, eller 82, eller hvor gamle vi måtte være. Menneskelivet, det er kort. Ja, det er kort. Det varer noen få år, og så er dette livet over. Ja. Og vi som har levd noen flere år enn dere som er unge, vi tenker at livet, det har gått fort. Ja. Og så gjorde det veldig inntrykk på meg. Nå har dere kanskje lest, dere som er store, om disse 3 jentene som var på tur, på ferie på Sunnmøre, på søndag kveld. Ja. 3 søstre fra Oslo, som var på ferie sammen med foreldrene sine, oppe på Sunnmøre. Og så var de en liten bygd som heter en liten kommune som heter Hareid, som ligger like utenfor Ålesund. Ja. Og der har de et fjell som heter Melshornet. Ja. Og det fjellet, det er liksom, var det 660-70 meter over havet. En veldig fin kveldstur. Så ville disse 3 jentene gå en tur opp på dette fjellet. Ja, det var 3 søstre. Den ene var 12 år. Den andre var 18 år, og den tredje hadde ikke sagt noe alder på. Og så kan vi tenke oss, ikke sant? For mor og far var sikkert der nede i hytte, eller i campingvogn, eller hos noen som de besøkte. Og så skulle disse 3 jentene en tur opp på det fjellet. Bare en kveldstur, ikke sant? Og så var det fint vær. Og så er det sånn av og til at uværet kan komme brått på. Og så skyer det over, og så kom det et tordenvær med lyn og torden, mens jentene var der oppe. Og så var det en nabo som ble intervjuet, han sa det var fint vær om ettermiddagen, og så skyer det over, og så ble det uvær. Og så gikk det bare en times tid, så forsvant skyen igjen, og så var det blå himmel. Og i løpet av disse minuttene, altså, så slår det et lyn ned, og ta livet av 2 jenter. En som heter Benedikte, en som heter Victoria. 2 jenter, helt alminnelige norske jenter, drept av lynet. Og så ble den andre søsteren skadet, men hun greide å ringe til 113, ikke sant, som vi har lært. Vi skal ringe 113, og det kan vi alle sammen. Vi tenker vi skal ikke få bruk for det. Så greide hun å ringe 113, så sa hun det, jeg tror at søstrene mine er døde. Og så fikk de sendt opp et helikopter, og så var de altså døde, disse 2 jentene. Og den andre søstren ligger hardt skadet på Haukeland sykehus i Bergen. Og så minnes vi om at livet, det har vi nå. Ja.
Og så sa de sikkert til mor og far, vi er tilbake igjen klokka 7, vil jeg tenke. Ja. Ja, da skal vi spise kveldsmat, sa sikkert mor. Da har steikere en pizza, og så skal vi kose oss i kveld, ikke sant? Og så kom de aldri ned igjen. Og så er det sånn med oss som sitter her, vi har bare dagen i dag, og så skal vi dø. Så er det sånn, som en har sagt, at vi har nuet, øyeblikket nå, og så har vi evigheten. Og så er det sånn at livet det har altså to utganger. Nå kjenner ikke jeg disse jentene. Jeg aner ikke om de hadde blitt kjent med Jesus. Og så er det sånn nå i Norge i dag, så skal du helst ikke snakke om at noen kan gå fortapt. Men Bibelen forkynner oss at både liten og stor kan gå fortapt. Og så kom Jesus for å frelse syndere. Og så må Jesus få minne meg og det på dette, at vi lever nå, og så skal vi dø. Og så har Jesus gått inn i døden, for at vi, når vi dør, skal slippe å gå fortapt. Og så er det sånn at du som er liten, og du som er litt større, og vi som er enda litt større, vi må huske på dette, at det er et alvor i livet. Og at Jesus, han står ved døra, hjertedøra til den enkelte, og så banker han på der. Banker på ditt hjerte. Og så er spørsmålet, får han komme inn i mitt hjerte og i ditt hjerte? Sånn at du får et liv sammen med Jesus. Og så er det sånn for oss som har fått møte Jesus, at vi kan si det. Det er ikke at ingen av oss har lyst til å dø. Men vi kan si det at i liv og i død, så hører jeg Jesus til. Ja. Om jeg lever, eller jeg dør, så hører jeg Herren til. Og så sier Paulus, apostelen Paulus, han sier at det er bedre å dø og være med Herren, enn å leve som et syndig menneske, ja, i denne verden, selv om du er frelst. Og så sier Paulus også at døden er en vinning. Og så sier samme Paulus at for meg er livet Kristus og døden en vinning. Så er det ikke sånn at jeg hadde tenkt oss å snakke om døden i dag. Jeg har tenkt å snakke om Jesus. Og han er livet. Men han døde for oss, for at vi skulle fordele det livet som han hadde, og som han har i dag i himmelen. Men så er det samtidig altså dette vi blir minnet på, når det skjer ulykke og død, og noen går bort ifra oss, ikke sant? Så står vi så uendelig fattige tilbake. Så står vi så hjelpeløse tilbake. Og så er det så fortvilet å være menneske. Ja. Og så leste jeg det i går, altså, at jeg har åpnet kirka både der i Hareid på Sunnmøre og i Ris, like ved Holmenkollen i Oslo. Åpnet kirkene for at folk skal komme der og trøste hverandre. Og så må vi spørre oss, hvilken trøst er det de møter der? I disse åpne kirkene. Og nå er ikke jeg ute etter å kritisere noen, men ofte så er den trøsten så fattig.
Vet du hva de gjør som regel? De møtes der, og så tenner de noen stearinlys. Og så klapper de hverandre på skuldra, og så tenker de, ja, vi skjønner hvor vanskelig dere har det. Men det finnes bare én sann trøst, ja, i død og i liv. Og det er når vi får vise hverandre inn til Han som har gått i døden for oss. Vi må få lov å være med og lede hverandre til Jesus. Ja. Og at Han er en frelser for syndere, små og store. Han kan frelse oss ifra døden. Ja, Han har frelst oss ifra døden. Skal vi be sammen? Kjære Jesus, nå sitter vi her. Ingen av oss vet hva morgendagen bringer, heller ikke resten av dagen. Men du, Jesus, er den samme, og du er den samme i liv og i død. Vi ber om at du, Jesus, må få hjertene våre i tale, at du må få nå inn til oss, Jesus. At ditt ord må få nå inn til hjertelivet vårt, det ber vi om, Jesus. For ditt navns skyld. Amen. Jeg hadde lyst til å lese en sang som en slags tekst for dette møtet. Og det er den sangen som står på nummer 252 i sangboka. Der står det sånn. Det er en som heter Abraham Thompson som har skrevet den sangen i 1922. Det er lenge siden. Det var ingen av oss som var født i 1922. Men Guds ord er det samme i 1922 og i 2021. Denne sangen er skrevet for 99 år siden. Tenk på det. I historisk sammenheng så er det ingenting. Ingenting. Det er bare et lite knips. Men gjennom hele historien så har det vært mennesker som har fått med Gud å gjøre, og som har fått sett inn i evangeliet om Jesus, som har fått del i syndenes forlatelse, som har fått sett at det som er ved Sønnen gjort, gjør sjelen hvit som sne. Skal vi lese den sangen sammen? Slå opp sangboka, dere som har den med. For vår misgjerning ble han knust. Hvem er han? Det er Jesus. For vår misgjerning ble han knust. I slektens sted han gikk. All verdens synd på ham ble lagt. Hver fange frihet fikk. Vår synd ble helt utslettet da, den ble på Sønnen lagt. Han ropte ut på Golgata, de ord, det er fullbrakt. I havets dyp vår synd forsvant ved Jesu offerdød. En håpets stjerne da oppbrant for syndere i nød. Hvor er vår synd? Hvor er vår dom? Hvor er vår straff og last? Når alt tilregnet ble Guds lam, til korset naglet fast. Å, sjel som fryktsom vandrer om og lengter etter fred. Din synd er slettet ut av ham som døde i ditt sted. Må Herrens ånd ta dekket bort, så syndere kan se at det som er ved Sønnen gjort, gjør sjelen hvit som sne. Så skal jeg tale litt om det som sto her i det
Siste verset i denne sangen. Må Herrens ånd ta dekke bort, så syndere kan se at det som er ved sønnen gjort, gjør sjelen hvit som sne. Har du fått sett det? At det som er ved sønnen gjort, gjør din sjel hvit som sne? Jesus, han kom for å frelse syndere. Har du fått se at du er en synder? Vi sier det og bekjenner det at vi er syndere. Og det er vel ingen her inne som vil våge å rekke opp handa og si at ikke de var en synder. Men det kan være forskjell på det å bekjenne med munnen at det er en synder, og det når synden blir levende og alvorlig i hjertet. Og vi kjenner det at jo, det er sant at det er en synder. Jeg husker at jeg var på leir når jeg var ungdom, og så visste jeg det at jeg var en synder. Men jeg hadde liksom ikke fått erfart dette at synda ble virkelig syndig for meg. Ja. Jeg syns tross alt at jeg var ikke så mye verre enn de andre. Ikke sant? Jeg syns til og med at det var mange som var mye verre enn meg, og det var det òg. Ja. Jeg gikk på gymnaset. Det var mange i min klasse på gymnaset som var mye verre enn meg. Jeg var faktisk nokså from. Ja. Når jeg sammenligner meg med de andre. De banna, og de drakk, og de drev hor. Ikke sant? Og så var jeg en ung og pyntelig gutt som hadde lært folkeskikk hjemme, og som gjerne ville være en kristen. Men så var min kristendom først og fremst det at jeg var vokst opp i et kristent hjem og tenkte at jeg ville være en kristen gutt. Ja. Men så var det sånn at det var mest på dette planet, ikke sant? At jeg hadde tatt en bestemmelse. At jeg ville. Men synda var ikke blitt alvorlig for meg. I den forstand at jeg virkelig kjente på det at jeg var en synder. Så husker jeg han som var taler på leiren, han anbefalte oss å be til Jesus om at vi måtte få se våre synder. Og så begynte jeg å be til Jesus om at han måtte vise meg synda mi. Og det gjorde han. Og kan du nesten si at etterpå så angrer jeg nesten bare hadde bedt om det. For når synda begynner å bli alvorlig, da ser du ikke lenger på de andre. Og sånn er det altså når jeg og du får med Gud å gjøre. Da hjelper ikke det at de andre er større syndere i det ytre. Da blir du ført inn i et forhold der det er du som har synda imot Gud. Og så kommer du dit hen at du står for Gud som allting vet. Og som det står i sangen, jeg står for Gud som allting vet, og slår mitt øye skamfullt ned. Hvis vi får med Gud å gjøre i hjertelivet vårt, så er Guds ord sånn at det peker på konkrete synder, ja. Men også på det at jeg og du har et hjerte som ikke elsker Gud, som ikke elsker Jesus. Og så blir vi hjelpeløse.
Hva skal vi gjøre? Hva skal vi gjøre? Det er ikke håp for synderen. Det er ikke håp for synderen før Jesus får slippe til og ta bort dette dekket som der stod, la du merke til det i sangen her. Må Herrens ånd ta dekket bort så syndere får se at det som er ved sønnen gjort gjør sjelen hvit som sne. Så fikk jeg se synda mi, men det hjelper ingenting å se synda si hvis ikke det fører til at jeg får se noe annet. Får se han som har tatt bort syndene mine. Og så fikk jeg også lov til å oppleve det i mitt liv, og det er evig takknemlig til Jesus for. At han tok bort dette dekket. Og det er ingen mennesker som kan ta dette dekket bort. Og dette dekket det er snakk om, det skal vi se litt mer på, altså, men det er på en måte et dekke, noe som ligger foran øynene våre, så ikke vi kan se. Du vet det at hvis du av og til så har vi sånn blindebokleik, ikke sant, så binder vi et skjerf rundt øynene, så ser vi ingenting. Ja, så spør vi hverandre, ja, ser du noe? Er du helt sikker på at ikke du ser noe? Og så hvis knytter vi skjerfet hardt til, så ser vi ingenting, ikke sant? Og når vi tar bort skjerfet, så ser vi. Og så er det noen blinde som Jesus helbreder i det nye testamentet. Og så er det en som av disse blinde som vitner, og de spurte han hvem har gjort dette. Og de skriftlærde fariseerne, de var irriterte på denne blindfødte som Jesus hadde helbredet. Og så svarte han til disse som forhørte han, en ting vet jeg. Jeg som var blind, nå ser jeg. Og sånn er det for oss som har fått sett inn i evangeliet. Ja. Hvem var det som gjorde det? Ja, det var Jesus. Ja, hvordan gjorde han det? Ja, jeg kan ikke si noe annet enn at jeg som før var blind, nå ser jeg, men det var han som gjorde det. Og så er det sånn at når vi samles og forkynner Guds ord til hverandre, så er Jesu ånd virksom imellom oss. Og så er Jesus mektig til å gå inn i ditt hjerteliv og åpne dine øyne, både så du ser hvem du er selv, en fortapt og hjelpeløs synder, og så fører han deg dit at du blir virkelig hjelpeløs. Du blir dødsens, som vi sier. For den som får se sin synd, han får se det at jeg er død i mine synder og overtredelser. Paulus, han sier det sånn, også dere som var døde i deres synder og overtredelser. Ja. Det er sannheten om oss. Og så kommer Herrens ånd gjennom ordet, og gjennom forkynnelsen, og så kan dette under skje i dag, at Jesus åpner den blindfødtes øyne, og så får du se, du får se, at det som er ved sønnen gjort, gjør sjelen hvit som sne. Og så spør vi hverandre, hvorfor er du en kristen? Og så kan du spørre meg, hvorfor er jeg en kristen? Og det vanligste svaret i Norge i dag blant kristne, det er å svare jo, jeg har tatt imot Jesus. Og det er vel og bra å ha tatt imot Jesus, men legg merke til dette. Hvorfor er du en kristen? Og så blir svaret jo, jeg har tatt imot Jesus. Hvem er subjekt i den setningen? Ja. Kan du litt om grammatikk? Har du gått på skolen og lært litt grammatikk, så vet du hva et subjekt er, ikke sant? Det er den som handler. Mm-hmm. Og så er vi mennesker sånn at vi setter oss selv gjerne som subjekt.
Vi setter oss selv i sentrum. Og så spør jeg deg, hvorfor er du en kristen? Jo, jeg. Men kristendom, det dreier seg ikke om meg og deg. Det er en annen som er subjekt i kristendommen. Det er bare Jesus som er subjektet der. Og nå vil ikke jeg si at det er noe galt at du sier du har tatt imot Jesus. Men vi må få lov å poengtere likevel at det er ikke der frelsen ligger. Nei, at du har tatt imot frelsen, evangeliet, det ligger i at han har tatt imot det. At han har frelst det. Og så vet vi det at i kirkehistorien så har det vært mange syn, for eksempel på dåpen. Og så er det noen som er voksendøpere, og noen som døper de små barna. Og nå skal ikke jeg drive polemikk imot de som har voksendåp, imot oss som har barnedåp. Det er ikke for oss å henge ut noen, eller for å stemple noen. Men hva er forskjellen? Skal du høre. Jeg har snakket med mange pinsevenner, og andre som er baptister, voksendøpere. Og hva er argumentet imot barnedåpen? Jo, det lille barnet kan ikke tro, sier de. Nei. Dessuten er Gud så glad i de små barna at han tar imot de uten dåpen. Og dere som døper barna, de kan jo ikke hverken si ja eller nei. De blir jo bare døpt. Hvordan kan det være kristendom? De må jo ta imot Jesus, de må jo bestemme seg. Ja, men så er med Jesus, han tar seg jo av den hjelpeløse. Og så vil jeg bare spørre den enkelte av oss, kan vi se forskjellen her? Disse små barna som vi bærer til Jesus, hva er forskjellen mellom den og en 15-åring? Det er først og fremst hvem som blir subjekt i handlingen. Ser vi det? Og dermed så blir det egentlig avgjørende forskjellig. Så kan du spørre en, jo, jeg har tatt imot Jesus og jeg har døpt meg. Men dette lille barnet da, så kan jeg vitne om Jesus tok imot meg. Og jeg var et lite barn, hjelpeløst og fortapt, født i en syndig verden av syndige foreldre, inn under en dom som ligger over menneskeheten, som Bibelen forteller om. Og så kan jeg si, ja, men Gud kan ikke være så hard at han dømmer sånne små, uskyldige, nusselige barn. Og så sier Bibelen, menneskeheten er under forbannelse om å bli frelst, liten som stor. Og så er dette et alvor som Guds ord bærer fram, og så strider de mot mine følelser. Kan Gud være sånn? Og så begynner vi å lage oss, moderere Guds bilde. Og så tenker vi, ja Gud, han frelser de små, men han kan kanskje muligens fordømme de store som tar avstand ifra han. Ja. Og så blir hele evangeliet altså noe sånn ullent og noe subjektivt, noe som vi bestemmer oss for eller tar avstand ifra. Og så forsvinner egentlig hele forsoningen og frelsesverket og det objektive, uforskyldte, alt dette som Jesus har gjort. Det får vi egentlig ikke bruk for. Nå vil du mer snakke om meg og mitt. Meg og mitt. Det er ikke så lett å snakke om disse tingene, for det er så fort at
Jeg blir misforstått. Men jeg har bare et ønske, og det er at Guds ånd må få ta bort dette dekket fra dine øyne, sånn at når jeg spør deg, hvorfor er du en kristen, så svarer du ikke lenger, jo, fordi jeg har tatt imot Jesus, men så svarer du, jo, fordi han har tatt mine synder bort. Han har gjort det. Det med dekket, det står i... Vi ser, nå hadde jeg det her, men nå mistet jeg det igjen. Det står i 2. Mosebok 34, om vi kan ta tid og lese sammen de versene som står der. Moses, han var jo Guds mann. Moses var den som vi leser om, ikke sant, i det gamle testamentet, som ble kalt av Gud til å føre Israels folke ut av fangenskapet i Egypt. Og fangenskapet i Egypt, det er et bilde på det fangenskapet som mennesket blir født inn i en syndig verden. Så Egypt, opphold i Egypt, det er i det gamle testamentet, ikke sant, et bilde på den syndige verden, farao, kongen i Egypt. Han er et bilde på denne verdens hersker, på djevelen. Og så var Israels folke i Egypt, ikke sant? I fangenskap og i slaveri under denne tyrannen farao. Og så kommer Moses, og så blir han kalt av Gud til å føre folket ut i frihet. Og så blir de ført ut på en ørkenvandring. En ørkenvandring på vei til det lovede land. Og så er det sånn for oss som er kristne også, at dette livet er et bilde, ørkenvandringen er et bilde på dette livet. Og i denne ørkenvandringen så skjer det en dag at Moses blir kalt opp på et høyt fjell som heter Sinai. Og på dette fjellet oppe på Sinai berg, der møter Moses Gud. Og så får han lovens tavler, de ti bud. Og de ti bud, du skal og du skal ikke, der foreskriver Gud for oss kristenlivet. Hvordan du skal leve som en kristen. Du skal ikke ha andre guder enn meg. Du skal ikke misbruke Guds navn. Du skal ikke ljuge, du skal ikke stjele, du skal ikke slå i hæl, du skal ikke bryte ekteskap og drive hor, og du skal ikke misunne og begjære. Og så alle disse buda da i sin sum. Hva peker de på? De peker på hvordan en kristen skal leve. Og så rammer de vår samvittighet. Jeg lever ikke sånn. Nei. De rammer min samvittighet. For jeg som skulle være snill og grei, jeg er mutt og tverr. Jeg som skulle være rein og rettferdig, jeg er syndig og urein. Og så er Moses oppe på Sinai fjellet i møte med den hellige Gud. Og så står det her fra vers 29 i 2. Mosebok 34. Så gikk Moses ned fra Sinai berg,
Og da han gikk ned fra fjellet, hadde han vitnesbyrdets to tavler i hånden. Så står det noe, men Moses visste ikke at hans ansiktshud skinte, fordi han, hvem er han, er Gud, hadde talt med ham. Og her er grammatikken viktig igjen. Her står det, Moses visste ikke at hans ansiktshud skinte, fordi han, subjektet her er han, hadde talt med ham. Så står det ham, det er objektsform. Ja, i dagligtalen nå til dags, så sier han bare han, og så blander han ofte dette, men det er så viktig. Hvem er subjektet, og hvem er objektet? Hvem er det som taler, og hvem er det som lytter? Og her står det så tydelig som det kan bli sagt. Han, Gud, hadde talt med Moses. Og saken var ikke altså at Moses hadde talt med Gud. Nei. Så kunne du spørre, hvorfor var Moses en kristen? Jo, for han hadde talt med Gud. Nei. Gud hadde talt med Moses. Det var Gud som kalte Moses opp på Sinai fjell. Det var Gud som handlet med Moses. Og så står det at Moses visste ikke at hans ansiktshud skinte, fordi Gud hadde talt med ham. Og så er det noe sånn med oss som har fått sett inn i evangeliet. Det er et lys ifra himmelen. Og så kjenner vi på vår syndighet og vår utilstrekkelighet. Og så vet vi ikke det, kanskje, at det er vitnesbyrdet vårt om Jesus, det lyser ifra den som er frelst. Og så står det videre, og Aaron, altså bror til Moses, og alle Israels barn så at huden på Moses' ansikt skinte. Ja, men han så det ikke selv. Han visste det ikke. Og de fryktet for å komme nær til ham. Jeg har opplevd det jo at når vi samles om evangeliet, det frie evangeliet, budskapet fra Golgata, så er det noen som ikke vil høre det. Som tar avstand fra dette, de frykter for å komme nær til dette lyset fra himmelen, som er evangeliet om syndenes forlatelse. Det alt er ferdig, det du og jeg satt ut av. Altså, det dreier seg dypest sett ikke om oss. Det dreier seg bare om han. Ja. Men Moses kalte på dem, og da vendte Aaron og alle menighetens høvdinger tilbake til han, og Moses talte til dem. Deretter kom alle Israels barn bort til, og han la fram for dem alle de budene som Herren hadde gitt ham på Sinai berg. Og da Moses var ferdig med å tale til dem, la han et dekke over ansiktet. Så står det, men når Moses gikk inn for Herrens åsyn for å tale med ham, tok han dekket bort til han gikk ut igjen. Det var noe som Moses hadde opplevd, og som de andre ikke hadde delt i. Og så lå det et dekk over Moses ansikt når han var ute blant folket. Og når han kom ut, talte han til Israels barn om det som var blitt sagt til ham, står det i neste vers.
Og da Israels barn, og da så Israels barn at huden på Moses' ansikt skinte, og Moses la igjen dekke over ansiktet til han gikk inn for å tale med ham. Det er et hjerteliv hos den kristne. Og det er et dekke som sånn sett ligger over livet vårt, ikke sant? Du kan ikke se inn i hjertelivet mitt, og jeg kan ikke se inn i hjertelivet ditt. Men når du er sammen med Jesus, når du får høre evangeliet, når du får høre om det som er ved sønnen gjort, så blir dette dekket tatt bort. Og så er det samfunn uten noe som skiller. Og synda, ikke sant? Den som satt skilsmisse mellom deg og Gud, på Golgata blir den tatt bort. Og forhenget som hang i tempelet mellom synderen og synderne og Gud, ja, det revnet i to når Jesus dør på korset. Og så blir det åpnet en vei inn til Guds hjerte. Og så skal vi bare ta med oss til slutt det som står da i om dette dekket i 2. Korinterbrev, kapittel 3. Der sier Paulus det sånn, fra vers 12, da vi altså har et slikt håp, det er snakket han om evangeliet, om rettferdiggjørelsen, om dette nye livet som en kristen eier, hos Jesus og i Jesus. Vi gjør ikke som Moses, sier Paulus, som la et dekke over ansiktet, for at Israels barn ikke skulle se slutten på det som svant. Men deres sinn er blitt forherdet, og hør nå, for helt til denne dag blir det samme dekke liggende når de leser den gamle pakt, og det blir ikke tatt bort. Så står det, for det er bare i Kristus det blir fjernet. Helt til denne dag ligger et dekke over deres hjerte når Moses blir lest. Men når de omvender seg til Herren, blir dekket tatt bort. Men Herren er ånden, og der Herrens ånd er, der er frihet. Når du får se inn i evangeliet, så får du se at du er blitt frikjent. Og da er det ikke lenger snakk om ditt forhold til andre mennesker. Da er det bare snakk om ditt forhold til Gud. Og der Herrens ånd er, der er det frihet. Så har vi så lett for å binde hverandre og si du må være sånn og sånn og sånn og sånn. Men kristendom, det har ikke noe med ditt forhold til medmenneskene dine å gjøre. Det har med ditt forhold til Gud å gjøre. Har du fått sett dette? At det som er ved sønnen gjort, gjør sjelen hvit som sne. Så er det ikke lenger noe dom. Og så står det her helt klart, for det er bare i Kristus dette dekket blir fjernet. Tror du Moses hadde møtt Kristus? Ja, det tror jeg. Ja. Moses var blitt ført inn i et forhold.
Han fikk buda, og det dømte hans liv. Husk på at Moses var en morder. Ja, han hadde drept en egyptisk høvedsmann eller vaktmann. Han hadde rømt, og han hadde synd i sitt liv. Og så var han på Sinai berg, og berget skalv når Guds lov ble gitt. Og hvem var Moses? Vi leser om Moses at han kunne ikke se Guds åsyn og leve. Og i Moseboka her så står det også litt et par kapitler tidligere at Gud tok Moses og skjulte han i klippen når han gikk forbi. Og Guds vrede gikk forbi, så var Moses skjult i klippen. Og klippen er Kristus. Og når de skulle ut av Egyptens land, så hadde Moses fått beskjed om at de skulle slakte et lam og smøre blodet på dørstokkene. Og de som var innenfor blodet, de var frelst. Og lammet, det er Kristus. Og blodet, det er lammets blod, Kristi blod som rant i synderes sted på Golgata. Og det er bare Kristus dekket blir fjernet. Når tid var det dekket ble fjernet fra Moses ansikt? Jo, det var når han gikk inn for å tale med ham. Ser du det? Der var dekket borte. Moses kunne tale med Herren, med Gud, på grunn av det Jesus hadde gjort for Moses. Og så gikk han ut, og så undret folket seg over dette ansiktet som lyste. Så kunne de ikke noe med dette, for de skjønte det ikke. Men Moses hadde fått del i noe. Hadde fått del i noe. Så er det min bønn for den enkelte av oss at vi må, det må bli som det står i sangen her vi leste å begynne med, og sjel som frykt som vandrer om og lengter etter fred. Din synd er slettet ut av ham som døde i ditt sted. Må Herrens ånd ta dekket bort, så syndere kan se at det som er ved sønnen gjort, gjør sjelen hvit som sne. Du må gjerne be om det, du som er ung. Hvis ikke dette har blitt alvorlig for deg, hvis ikke du sliter med ditt syndige hjerte, så må du gjerne be Jesus om å vise deg synda di. Og da skal jeg love deg at får du se synda di, så får du bruk for en frelser. Og vi som har fått bruk for Jesus, når du spør oss hvorfor er vi en kristen, så er det fordi Jesus plukker oss opp. Som små, hjelpeløse barn, ja, i dåpen en gang. Men så førte han oss også dit, at på nytt igjen. Så ble vi aldeles hjelpeløse. Og hele vår frelse, og all vår rettferdighet, og hele vår kristendom ligger bare i dette at Jesus plukket opp en hjelpeløs og fortapt synder. Og jeg som var blind, jeg fikk se inn i noe vidunderlig. Og takk skal du ha, Jesus, for at du er sånn i dag. At du kan åpne blinde øyne, du kan gi liv til den som er død. Du kan ta deg av den fortapte. Og takk, Jesus, for at frelsen, den er utelukkende ditt verk. Du er alfa og omega, begynnelsen og enden.
både i skapningen og i verden og i verdenshistorien, men så er du også alfa og omega i mitt kristenliv, Jesus. Jeg har ingenting annet enn at jeg får lov å hvile Jesus i dine hender. Og så må du ta det av meg, Jesus, så jeg får lov å leve her, og at du må være all min trøst, Herre Jesus. Vi ber om dette, og vi takker deg. Ja, vi takker deg inderlig, Jesus, for at du tar deg av syndere. Mange, mange, mange takk skal du ha, Jesus. Amen.